For å være best, må man leve som en idrettsutøver. Våkne fem om morgenen, før de andre i det hele tatt har stått opp. Tar av meg gamerstanken, og gjør meg klar for en ny dag. 40 minutter på mølla får hjertet til å pumpe og holde hodet mitt skarpt. Etterfylt av 20 hang-ups er en normal dag for meg. Armene spiller en viktig rolle for en seriøs e-sportutøver. Det er kaldt i dag. Jeg kjenner snøen smelte rundt fingrene, og jeg lover meg selv at jeg aldri skal smelte når livet gir meg motstand. Frokost er for pussis, og kjøgge en halv liter monster før jeg varmer opp er noe av det som skiller meg fra resten, liksom. Oppvarmingen min er lang og hard, men jeg vet at det er essensielt. Jeg må beholde posisjonen min på toppen. Lagkameratene mine ser opp til meg, og min støtte betyr mye for dem. Jeg følger med på portfolioen min, og prøver å tjene en tusenlapp før jeg avslutter dagen. Nå vet dere hvorfor jeg er på topp, og jeg håper at noen av dere blir motivert av å se min kontroversielle livsstil. For dere som lever likt som meg, vi snakkes på toppen.